violent descent. Takat duar bilio prata litong the demonstration. Yeah. Demonstration mut etinis ka mara deportation frasar Ethiopia gudafada sar regionen og den tidligere metakel provinsen Benishangul Gumuz regionen tak hvordan var det du demonstrasjonen? Demonstrasjonen var fin, det var folk, og dere var gode til å proklamere budskapet deres gjennom høyttaler, så det var bra. Men jeg synes det burde vært flere folk fra Etiopia i demonstrasjonen. Veldig bra. Hvordan, og flere norske. Flere norske også. Ok. Eller hvite. Ja. Hvordan deportasjonen påvirker fred i regionen og etter hvert i verden? Du vet, all uro er farlig. Så når du har denne konflikten og etniske rensingen, og masse folk, og når folk begynner å komme i bevegelse, da blir det farlig. Så hvis ikke dette blir stoppet, så kan det bli farlig. Okay. Ikke bare for Etiopia, men for Øst-Afrika, og kanskje en del av verden. Til hele verden. Ja. Takk. Hva vi forventer av... Eller hva forventer du av norske myndigheter? Jeg forventer at de tar situasjonen alvorlig og drar til Etiopia og snakker med regjeringen i Etiopia og forhandler med den og prøver å finne en løsning på dette og stoppe korrupsjon. Ja, veldig bra. Hva forventer du av etiopiske regjeringer? Ja, jeg forventer at de lytter til for eksempel Norge, så gir de penger og at de stopper denne form for etnisk rensing og korrupsjon. Ja. For korrupsjon, det er kun noen få som får pengene. Mm. Men pengene som går fra Norge, de skal bli brukt til å hjelpe i Etiopia, sant? Ja. Ikke til å brødfø parlamentsmedlemmer og regjeringsmedlemmer. Så jeg forventer at etiopiske myndigheter lytter og gjør noe med situasjonen. For eksempel hva? Ja, de stopper etnisk rensing, og de stopper å putte pengene i egen lomme. Ok. Hva kan FN gjøre med det? Ja, FN er jo en del av verdenssamfunnet, så de kan legge restriksjoner på Etiopia. De kan stoppe all hjelp, all humanitær hjelp og alle sånne internasjonale samarbeid for å prøve å presse myndighetene. Ja. Det er internasjonalt humanitær organisasjoner. Hva kan de gjøre? Ja, det er ikke så mye mer de kan gjøre enn å lytte til politikerne, for det er politikerne som bestemmer i verden. Yeah. Ikke en hjelpeorganisasjon. Okay. Så de må lytte til råd fra myndigheter fra verdenssamfunnet. Yeah. For det er FN og verdenssamfunnet, altså regjeringene, som må presse den etiopiske regjeringen til å forstå dette. Hva forventer du av etiopiske diaspora? Av etiopiske? Diaspora, etiopiere i hele verden. Jeg forventer at de taler Etiopias sak, at de vises fellesskap, at de kan stå sammen i fred og virkelig ta dette problemet på alvor og på en måte brette opp ærmer og være villige til å jobbe for fred. Hva etiopiere i Norge kan gjøre? Sånn som dette, når du har demonstrasjon og markering at de kommer. Ja, okay. Ikke er hjemme, ikke er på jobb, men at de tar fri og kommer sammen. Mm. For jeg hadde forventet en større og større gruppe med Etiopia. Ja, det er større folk, mange folk. Ja, flere folk. Ja, men hva vi kan gjøre i fremtiden? Kan jeg si? Ok, det er vanskelig et spørsmål. Nei, men... Du vet i fremtiden, hva du kan gjøre i fremtiden? Ja, hva etiopiere her i Norge kan gjøre i fremtiden mot denne saken? Først og fremst å begynne å be til Jesus Kristus. Ok. Ja. Det er Jesus er svaret. Ok. Så det er opp til Norge, det er opp til Etiopia, om de vil fylle det svaret. Men Jesus er svaret. Ok, takk. Sant, Daniel? Ja. Jeg har det siste. Presidenten Benishangul Gumuz sa til etiopiske satellite TV ESAT at de lokale administration er ansvarlig for saken, og de vil bli avhørt. Hva synes du om det? Ja, jeg tror ikke det fører frem.
Du tror ikke det? Nei, på grunn av det er regjeringen som er ansvarlig, ikke de lokale her. Det er, okay. Det er regjeringen. Ja. Ja, det er de som er korrupt. Okay. Regjeringen i Etiopien. Jeg har et spørsmål til. Okay. Det er rapporter om at de fleste av de deporterte folk har blitt tatt tilbake. Men noen er bekymret for sikkerheten der. Hva kan de gjøre, og hvem kan hjelpe dem? Ja, FN kan hjelpe dem. FN kan hjelpe dem? Ja, FN kan hjelpe dem. Bringe dem tilbake i sikkerhet. Ja, hvordan FN kan hjelpe dem? De kan sende sikkerhetsstyrker, ja. Vi kan sende sånne observatører, ja. Som følger med regjeringen i Etiopia, ja. og disse grupperne, hva de bruker tid til, hva de planlegger, og hva de bruker pengene til. For husk på at pengene, ja. De skal gå og hjelpe, ja, okay. De fattige, sant? Ja. Pengene skal gå og hjelpe, mm. De vanlige menneskene, ikke politikerne. Mm. Det er totalt misforstått. Okay. Tusen takk, Svein. Gud velsigne deg. Yes.